Haftesjøren, take 17, vær så god. Jeg melding Narvikelige her. Vi sikkert kort søster Håge Pellese av vårt atta preis her. Og pirvampe, Jack. Altså, hva faen da? Kom igjen, du, se her. Nei, men jeg kan jo ikke si dette. Du kan si det, bare ta det, vær så snill. At folk skal dø smertefull død hvis du ikke følger meg på showet mitt. Ja, selvfølgelig. Bare gjør det, vær så snill. Hvorfor driver jeg å danse i bakgrunnen, egentlig? Fordi de viser at du er bitches, bare gjør det. Ring til nå, kom igjen. Kabab, Josef, vi slipper mye til å høpe alle sin menge, HG. Utlillingen, Josef, bare lykke til... Mer trykk på ille og brenn. Abmer er Janne Gunnerius, og det er ikke med en doser ikke alle også at bærtene. Men unke sammen er batikarne, hardkis og... Fuck det her. Hva er det nå? Altså, du er syk i hodet. Abu, det er så mye enn bærtene snill. Abu, please. Altså, se på programmet mitt, Abu med Abu kommer i novembertidene på NRK. Jeg tror å drepe dere. Hold kjeft da! Abu!